Iran henretter flere fanger enn noen gang. Utenrikspolitisk oppmykning føles opp med brutal innstramming innenriks. Velkommen til Urix tirsdag. Endringene I Irans holdning overfor Vesten etter valget av ny president I fjor har ikke gitt seg utslag I en mykere holdning til dødsstraffen, snarere tvert imot. Antall henrettelser I Iran høyere enn på mange år, går det frem av en ny rapport. Og reportasjen vi sender nå inneholder scener som viser hva som faktisk skjer under iranske henrettelser. Vi har gjort et bevisst valg om å sende dette, fordi det gir en så utvetydig dokumentasjon av henrettelsesmetodene. Men det dreier seg om til dels svært sterke bilder. Dette en offentlig henrettelse tirsdag for to uker siden I Karaj, en by ved siden av Teheran. Den unge mannen får løkken over hodet. Han en av minst 687 mennesker som ble henrettet I Iran I fjor. Det går frem av rapporten til Iran Human Rights, en menneskerettighetsorganisasjon grunnlagt av norsk-iraneren Mahmoud Amiry-Moghaddam. Så jeg kan si, ifølge vår rapport har situasjonen for dødsstraff ikke vært verre på cirka 20 år. Så I 2013 var tallene høyere enn noen gang I de siste 20 årene. På høyttaler hylles de som skal utføre henrettelsen. Snart blir straffen gjennomført. Dødsstraff I Iran betyr stort sett henging. Men det ofte ikke henging slik at nakken knekkes og døden inntreffer med en gang, ifølge Iran Human Rights. I og med at det ikke blir noe fall, så dette død ved kvelning. Han har føttene nede? Ja, ja, og føttene nede, ser du? Ser du? Han lever. Og dette tortur. Hvor lenge kan man leve ved å bli hengt på denne måten? Vi har sett tilfeller opp til 17-20 minutter. Kontakten mellom Iran og vestlige land har økt etter fjorårets presidentvalg. Den nyvalgte Hassan Rouhani blir regnet som en moderat politiker. I fjor høst gikk også Teheran med på å begrense sitt atomprogram. Men hva med dødsstraff og andre menneskerettigheter? Det utført dobbelt så mange dødsstraffer de siste seks månedene etter at den nye presidenten ble valgt som den samme perioden før valget. Vi mener iranske myndigheter bruker dødsstraff som et instrument for å spre frykt blant befolkningen. Og det store antall henrettelser etter valget tyder på at kanskje de kompenserer for deres posisjon internasjonalt, at de vil sende en sterk signal til folk I Iran at selv om vi mer medgjørlige internasjonalt, så skal de ikke tro at vi skal være like medgjørlige inn I landet. Av rapporten går det fram at barn vitne til henginger. Og hvis den som skal henges har drept et menneske, blir familien til den drepte oppfordret til å være med på hengingen. Slik som på dette bildet, et familiemedlem sparker vekk stolen under den dødsdømte. Jeg mener at dette et forsøk på å fremme en kultur av dødsstraff. For eksempel en drapsak, en person som allerede har mistet en familiemedlem som har blitt drept, blir oppfordret til å delta I henrettelsen av drapspersonen. Så fra det å være offer blir denne personen til en drapsmann I neste omgang. En annen henging, også fra februar I år. Den dødsdømte roper fortvilt. Han ser mor tilgi meg. Og moren, du hører moren I bakgrunnen. Han har sett hundrevis av slike videoer, alt for mange, sier han. Altså, jeg prøver å ikke se de. Altså, noe av det må jeg se for å kunne dokumentere. Man kan aldri vende seg til det. Det Han har brukt mye av sitt voksne liv I Norge på å kjempe mot dødsstraff I Iran. En sak som aldri slutter å berøre. Derfor kjemper han videre.
Urix har gjort flere forsøk på å få en reaksjon fra den iranske ambassaden I Oslo I dag. Alt materialet til denne reportasjen vært overlevert ambassaden, men det har ikke kommet noe svar på henvendelsene. Høgle Bjørnstad I Amnesty International, velkommen til Urix. Kan du bekrefte den utviklingen vi har fått presentert her når det gjelder Iran? Ja, den utviklingen kan Amnesty bekrefte. Dessverre. Det grusomme bilder. Det sjokkerende, selv om dette kjent for oss. Så, som Amiry-Moghaddam I reportasjen sa, dette syn man ikke aldri kan bli vant til. Altså disse metodene som brukes her da, altså en form for langsom kvelning I stedet for en kjapp død, at det på å si, viser de at hensikten å drive en barsk form for avskrekningspolitikk, en form for sånn åndelig terror? Jeg kan jo ikke se en annen årsak egentlig. Amnesty mener at den offentlige bruken av tortur I Iran, den omfattende bruken, og det å henge mennesker på denne måten foran barn og voksne, og hundrevis av tilskuere ikke bare tortur for den som blir hengt, men også en form for tortur og avskrekkelsespropaganda for de som ser på. Har Amnesty fått noen form for innsikt I de rettslige prosessene som går forut for dødsdommen? Ja, I noen tilfeller så har vi jo det. Iran jo et lukket land. Det ikke lett å få full innsikt, men vi har rapporter om omfattende bruk av tortur under avhør, tvangsfremmede tilståelser som blant annet sendes på TV før en domsavsigelse I det hele tatt satt. Så folk forhåndsdømmes ofte I slike saker. Det høres ut som det nesten ikke noe vits I å spørre deg om hva du mener om rettssikkerheten I Iran. Nei, den heller tvilsom.